Hej! Nej, for. Hej og velkommen til en helt ny video her på denne tullekanalen min. I dag så tenkte jeg å prøve noe kult som trender ekstremt. Jeg synes sånn her er gøy, jeg er bare ekstremt lat, jeg gidder ikke å gjøre det, men nå skal jeg gjøre det. Og det er nemlig tie-dye. Okay. Så, jeg har kjøpt to farger med tie-dye. En som er China Blue, super cute baby blue, og en annen som er French Lavender. Jeg har et par hvite klær som jeg har lyst til å piffe opp litt. Blant annet Sandra sitt merch. Jeg elsker de seg selv, men jeg tenker at hvis jeg på en måte kan gjøre det til mitt eget, så er det dritfett. Fordi ja, det er kjempekult, det er klint alene, men jeg har lyst til å piffe det opp og lage det liksom. Ok, det her er Sandra sitt merch, men jeg er den eneste som har denne merchen. Det er jo custom made. Homemade custom made. Så det her er ikke fordi jeg ikke liker merchet til Sandra, det her er bare fordi at jeg har, det er det eneste hvite kosesett jeg har, som jeg har lyst til å teste om på en måte går an å gjøre det litt sprekt, litt sånn, ja, så det er det. Og det er jo da joggebukse og hettegenser, så det blir kult, tenker jeg. Og så har jeg en sånn her tanktop, jeg har to av på en måte, jeg har to hvite plane, så da tenker jeg at den her kan jo bli gjort litt fet. Samme med disse shortsene her, som jeg kjøpte for anledningen. De her er gul-hvite. Så jeg vet ikke helt om det går an å ha et set med det her. Fordi det er ikke samme hvitfarge, men ja, ja. Men det her er bare et par shorts fra Hennes & Mauritz til 99 kroner. Og det siste jeg har er en t-skjorte fra H&M gutteavdelingen, som er så svær oversized, som hadde sett dritkul ut i tie-dye. Så den her kostet også 99 kroner fra Hennes & Mauritz. Så det jeg tror man skal gjøre er å bløte eller gjøre klærne våte, og så må jeg blande farge og sånt. En ting jeg ikke har er jo rubber bands. Det jeg kanskje har tenkt på, er det krise hvis ikke jeg har det. Jeg har to strikker her, som er dritstramme. Dette burde jeg tenkt på. Idiot. Ja, jeg orker ikke å gå på butikken nå. Så mye planlegger jeg i livet mitt. Går det kanskje? Det går kanskje ikke det her, men jeg har sånne små strikker som det her. Vet du hva? Vi kan prøve på de klærne, og så får jeg gå på butikken etterpå. Ja, det må bare bli sånn. Ok, så da prøver jeg med de minste klærne, for at jeg føler at disse to da, at de kan bli knyttet med sånne små strikker. Så da skal jeg bare skylle de her, sånn at de blir våte. Var det disse to jeg skulle ta nå? Jeg skulle ta shortsen. Sånn. Da er de der, og så må vi blande fargene, og jeg tenker at jeg hadde hatt... At de her burde jo være blå. Eller, nei, de burde være lilla. Da har vi lilla. Dette er egentlig sånn her vaskemaskinfarge. Du kan putte liksom farge i vaskemaskinen og fargeklær, men det har ikke jeg tenkt å gjøre, for å si det sånn. Så da skal jeg først fylle bøtta med litt vann. Litt varmt vann. Til cirka der. Sånn. Og så har jeg hørt at man skal ta en liten dash salo oppi. Sånn. Jeg vet ikke faen hva jeg gjør. Og så er det den fargen her da. Og så bare tar jeg litt oppi. Litt sånn her og der. Så røret. Og så må jeg teste da, så da tar jeg det bare på tonklet. Ja, ikke sant? Det ble nesten ikke dritt, så da må jeg ta mer farge. Se så fint! Nå må jeg teste litt farge igjen. Trekk inn da. Ja, vi tar litt farge til. Jeg vil ha den ganske sterk, og så tror jeg det falmer en del når man vasker klærne. Sånn, tester igjen. Det der ble jo egentlig litt for lyst, tenker jeg. Kan du trekke inn? Men den der ble litt finere farge. Så jeg tror vi kanskje skal prøve på med den. Så da må jeg bare flytte det her over i en drikkeflaske av noe slag. Oppi den drikkeflaske her. Ta da. Dette kan bli veldig grisete, så jeg skal ta på handsker. Sånn, da er det bort og action. Det ser ut som at jeg skal drikke meg drita nå. Nå skal vi få gjort det her da. Gjør dere meg nå? Ja,
Ok, så det jeg kommer til å gjøre nå, er at jeg starter med denne her. Og da har jeg bare sett at man bare gjør liksom sånn her. Så kan man bare skrulle den sammen sånn her. Til en liten sånn ball. Jeg vet ikke om jeg vil ha den midt i. Tror jeg gjør sånn. Og sånn annen her. Går det ikke det? Vet du hva, jeg bare tar alt på gefillingen, ja. Okay, nå begynner det morsomme, og det jeg kanskje litt redd for. Nå skal jeg drive og farge den her. Så da tenker jeg at jeg putter den oppi her, sånn at jeg ikke søler så mye på gulvet da. Ok, er vi klare? Oi, nei, nå spruter det overalt her. Det her blir jo sykt kult! Altså, fargen er jo veldig fin. Det må jeg bare få si. Hvis den her blir helt lilla nå, da blir jeg skuffet. Snur jeg det litt oppi her, ja. Sånn her! Ok, sånn. Da har jeg gjort den her. Og jeg tror det skal ligge og trekke i 24 timer, de glærne her. Lagt det gjennom her nå. Så må vi jo fikse denne. Kan vi ta og scrunche den her også. Da blir jeg bare sånn. Sånn. En liten bulle. Da har jeg lagt det oppi her. Og da tar jeg den her, og så bare spruter jeg. Wow. Og så må jeg bare få liksom tatt. Det ligger jo masse målingsvann av det her. Okay. Og så fortsetter jeg på andre siden. Jeg tror den fargen her blir dritkul, ja. Den bare får virka så lenge som den skal. Hvis det er, så er det jo masse vann med det her nå. Man kan ta den opp nå for å sjekke hvordan det ser ut, men det vil ikke jeg gjøre. Fordi da er jeg redd for at jeg ødelegger design og alt. Er disse to her klare? Eller liksom de er dynka i maling? Og da tenker jeg da at jeg skal sette de her, knytte de i den posen her, og sette de over natta. Og så får jeg heller gjøre det andre der med en annen farge når jeg har kjøpt flere sånne rubber bands og sånn. Men jeg vil først prøve med disse to plagget her og se om det blir bra i det hele tatt. Hvis det ikke blir det, så er det jævlig kjipt. Men jeg tror kanskje jeg bare skal bruke opp den fargen her til å bare dynke det, sånn at jeg ikke har noe igjen av den her liksom. Så da skal jeg bare knyte det sammen, og så skal jeg sette det på badet. Kan jeg eventuelt gjøre det her i morgen, lage med blå. Men jeg kommer i hvert fall tilbake for å sjekke, for det her er dritgøy. Jeg håper at dere også vil prøve det her hjemme. De fargene var på tilbud nå, så det er bare å kjøpe. På Pandoro kjøpte jeg det. Pandoro, er ikke det det heter? Å herregud, nå lekker det på gulv. Fuck, ha det. Nå er det dagen etter. Jeg har nettopp våkna. Men, oi. Nå så skal jeg jo legge første pulle her som jeg lagde i vaskemaskinen. Så da skal vi åpne og se hvordan det ser ut. Det her er den første. Sånn ser shortsen ut. Hittil hvertfall. Tja, kanskje ikke så kul som jeg håpet på. Eller jo, men. Og så er det denne. Den ble jo kul. Ok, så nå skal jeg bare putte det her i vaskemaskinen. Og så skal Milda og jeg lage flere etterpå. Ok, nå er det kvelden. Samme dag som jeg vasket mitt set, og Milda er her og skal lage sitt set. I'm sorry, I've been on a photoshoot, so I'm just like, are you mad? Ok. Milda skal gjøre den. Jeg lar hun gjøre det først, fordi jeg må bli ferdig med den lilla fargen før jeg blander blå. Jeg tar blå på det der. Åh, da var vi tvillinger, men ikke tvillinger. Ja. Så bare tar hun der, da. Og så strikker hun her nå, liksom. Så strikker hun der. Ja. Vent da, prøv å... Du kan gjøre det du også. Ok. Hva faen, du får jo til mye bedre enn meg. Nei, jeg har blomsterbuketter som liten. Jobb her blomsterbudet, det er første jobben min. Da bare putter vi på dem. Ja, det kjenner jeg. Nå har vi krøllet det. Det er en short. Og det er en t-skjorte. Og så nå skal Milla bare sprite på. Jeg føler at du heller ut hele fargen. Snur litt, eller? Ja. Du kan jo smøre den opp i det som har dette ut om. Maske da, maske, maske. Det er det damen det skal være. Ja. Godt vi er på riktig plass. Faen, det bare renner av. Nei, du skal liksom dekke alt det hvite du ser. Da kommer vi tilbake, når jeg lader på andre litt. Yes! Okay, I've mixed my blue. Davidi. Davidi.
Det er vel de der, vet du. Så her har jeg Sandra sitt merch. Altså, hvis det her blir dårlig, unnskyld Sandra, det er ikke meningen, men jeg tenker at man må jo bare gjøre det til sitt. Og så en hvit t-skjorte. Oi, oi, oi. Altså, jeg vet ikke om den burde vært litt mørkere, men jeg vil jo ha sånn pastellblå, liksom. Hvis dere fatter her. Det ble jo kult, da. Ja, fy faen. Jeg angrer. Du angrer, faen. Nei, jeg kan ikke filme, altså. Det er null problem. Ja, kan ikke. Nei. Ikke ja. Vidar Sberg. Du kan nok gjøre det, fordi det ble ikke noe bra når jeg gjorde det. Åh, nei. Jeg må hente en ny mix. Var ikke det litt kult? Splattet i splatt. Splatt? Wow! Ok, jeg har dem. Wee! Det ble faktisk jævlig fin farge. Så ja, ja. Så får jeg bare rulle det i den graven. Bra! Dette kommer ferdig jeg skal lage dip der. Tenkte å duppe håret mitt i det, egentlig. Ja, jeg så et dip der. Sprute opp av det veldig. Nå må du passe pass litt. Ja, oh, jeg fikk noe håret. Ja, ja. Litt blått der. Det er jo ikke ditt hår. Faen. Det kunne nok vært litt mørkere, faktisk. Nei, du spattet meg på kne. Nei, faen. Det er jo helt tåkest. Nei da. Ta meg, dog. Sånn. Det skulle ikke være lett det her. Nei, ja. Røster, oi, oi, oi. Jeg skal aldri ha sex på det gulvet her, jo. Nei, jeg har gjort det. Det gjorde ikke så vondt. Har du gjort det her? Nei. Å, ja. Mmm, delicious. Arri, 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 my god. We are my hunting car. Nå skal det her sitte over natta, i hvert fall. La marinere litt, tenke litt etter å lage kylling. Smeller inn noen marinade. Høres som en prompt. Og så i morgen da, kommer tilbake, forventer en jævlig bra steak. Smeller lett på grillen. Jeg er ikke kokken min. Nei. Jeg er helseløm. Så da i morgen kommer jeg tilbake, og da håper jeg at det er jævlig saftig. Ja. Ha det. Ha det. Hei, nå er det dagen etter der igjen. Det er fredag. Jeg kan vise først mine plagg som jeg har vasket, og de har tørket og sånt. De som jeg lagde for sånn 2 dager siden eller noe. Det ble jo kult. Det ble sånn cloudy, på en måte. Så det ble liksom... Ja, det ble veldig kult. Altså, jeg hadde kjøpt det her i butikken, for å si det sånn. Her er toppen. Egentlig helt perfekt. Åh, vis. Her. Åh, fy faen, den ble mye kulere enn min. Se på min. Åh, ja, ja, sånn skjer. Det var like kult. Ja, men det var kanskje kulere når du liksom... Den var jo tørr når jeg gjorde det, din var våt. Kanskje det har noe å si. Hva faen? Og så t-skjorta, ja. Oi, den ble dritfet! Oi! Ha det! Da smeller vi ned opp i deg. Wow! Oi, den ble jo fin! Den ble dritkult. Pimped up Sandra's merch, what's up? What's up? Yo! Au! Shit, ass. Woo! Den var kul. Men jeg vet ikke om man skal ta med vaskemiddel. Nå er det dagen etter der igjen, og det er lørdag! Og vi har vasket klærne, så klart. Nå kommer the final ravioli! Den bitchen er digg, ass. Ja. Veldig bra. Ja. Fint. Det ble veldig fint, ass. Takk, takk. Dette ble mitt set. Toppen. Jeg matcher med denne. Dette er jo kult å gå med på sommeren, liksom. Ja, kult. Som kanskje ikke allerede nå, men senere igjen. Jeg skal bruke det på strømmen. Ser? Mhm. Ja, så... Altså, der var jo 2 forskjellige hvitfarger. Denne var sånn gul-hvit, og denne var hvit-hvit. Men det ser man ikke nå lenger. Så hvis dere lurer på... Altså, hvis dere har 2 forskjellige hvitfarger, og dere lurer på sånn... Det blir stygt. Så, nei. Det synes vi ikke når du har gjort det. Men jeg likte shortsen bedre. Bakfra. Bakfra. Sånn her ble t-skjorta mi. Veldig, veldig, veldig fin. Sånn her ble t-skjorta. Og Milda lagde samme t-skjorta bare i lilla. Tok jeg den i blått. Og her er Sandra sitt merch-set. Her er overdelen. Veldig fin, jeg ble veldig fornøyd med det, altså. Det, altså, liksom, jeg kunne jo kjøpt den sånn her. Det var kanskje ikke merchen til Sandra, men den var den. Vet ikke sånn. Det ble en sånn her bak. Det ble ikke sånn der typisk tie-dye som er sånn én snur. Det synes jeg er noe fint. Ja. Og her er underdelen, altså joggebuksene. Og tenk på å bruke det her settet sammen nå. Den her tie-dye.
Sånn ser den ut. Det var egentlig det vi lagde i denne videoen. Da håper jeg dere likte videoen vår. Og hvis du likte den, så må du gi en tommel opp og abonnere og bli med i Olsenbanden. Ja, man må trykke på bjella. Greit, ja. Ha det!